Nå er vi fremdeles inne i stellet. Her er det nest voldsomme kjettingen her, både denne og denne. Det kalles for rest. Dette var mye brukt når de kjørte der de var bratt nedover. Og både de som kjørte stein fra oppe på Pilagudihel, de kjørte timmer fra oppe i marken her der de var bratt ellestand, så brukte de rest som de hekta på slameier. Da bremsa det. Jeg vet, jeg så, de kom fra på Pilagori 6-7 øyne etter en annen, og alle sammen brukte slike rest. De var steinlass på sleom, og det var tunge saker, og det gikk som en elding nedover veien fra på Pilagori og ned. Og de brukte alle sammen rest, for å hjelpe hesten som slapp å heller så imot. Og her er det vanlige gjølingskjettinger som var brukt. Og når han kommer her, så var det en masyne, dette her. Dette her var altså det et kjol som en kjore øyken med når han gikk ute på og beta, når det var kvile. Kjore han har på ene framfoten. Ofte var brukt på både framføt og summe, for at øyken skulle forsvinne. Men vanlig så var det bare helt, men det var mye lengre kjetting på dette her da. Eller det på det da. Og det her er det jo et annet som er mye mindre, som har beregnet mindre røyk. Han hekta med dette på framfoten, og så gikk øyken der og beta. Og her er det et nyskyld som var brukt på gamle nyskyldtyper som var brukt på døren før, som jeg stakk inn i og så brukte ned logo, så flyttet seg alt og frem på andre siden. Det er sokk som de brukte når de klyftet måne på øyne, ofte de gjorde. Og her er det slike kjettinger som de brukte når de kjørte timmer, lense som de sa. Da bare om tid og hort tid en enda på stokket, så smerta vi gjennom denne denne kjentingen, gjennom det hodet på stokket, og så slum disse bleien inn i på stokken framann til. Så det var som en lanse. Det var jo ikke brukt. Det syner på disse her. Det er ofte de smitt til at nye slike smjuren. Det var jo smjuren på gale her også, som var brukt før da. Hellesen så var det pratet om nyskyld, var det noen som kallet for kolvelås. Det har du der, en kolvelås, og det store små, det var spesielle nyskylden da, som du sett inn i her, og som du var en liten krok på, det var selve krona, jeg kan skal si, som løste ut den splitten som lå her inni, som da spratt ut når du satt inn i den nysjen. Da spratt ut en liten blegg der, som helt til nære her. Det er nok så rustet, men det er noe til vare på slik at den ser på det. Hellesen sier det sovbjøllo og sovklommer. Ofte var det på sett navn på sovklommer. I dag sette den på spildro, plastikkspildro. Med nummer på det. Du skal finne det på dataen. Hvor det er. Man har ikke med seg dataen, da vi leter etter sånn. Da ja, på GPS. Og her er hesko. Den ofte tok og kveste opp på til smjul. For at de ble slitt inn som denne her, så var de ikke så gode på vinterføret. På svelde. Så den er mye ut av her. Det er til vare på. Mye som er gjort, lå gå til her på garnet, det er brødde, ganske enkelt, brødde. Så er det noe litt artig her, litt av der, brukte de da, når de kjørte lenser, kjørte timmer, særlig de som kjørte stein, så brukte de den slike bjønne. Denne bjønnen her, det er patentbjønn. Det var slik at den virket på to måter.
hekta til kjettingen til den av. Og så har jeg jo en kjetting her, en andre enn din. Og når du gjør det, så tog du tak til denne kjettingen som den har satt i, og så tog du og drog bjørn fremover slik, og da drog du med kjettingen som helt på dessa, og når du har fått bjørn dit, så hekk du inn i kjettingen at det. Så tog et nytt tak at det er jo på slik å stoble inn den kjettingen med disse her. Her flykter det effektivt. Her er den vanlige bjørnen. Det var slik som var enklere bruk. Du bør ikke gå kurs altså for å bruke. Men slik, ganske enkelt. Så var det støtt en krok her da, som du festet. Du leste meg som bjørn. Det der var mye brukt. Og her er det at jønklova som har brukt til krytterom. Jønklova. Hva er hjemgjort? De har brukt lukket til leikene til tre krytterom. De skulle binde dem på båsen da. Det var... Her er det et kuband. Det var flere typer, det er flere typer til disse kubandene. Ofte visste man at det var en stor, sterk okse. Da var det ofte at du ble to feste i betong da, eller kubben. Og så var det en andre, en gjekum. Ekom hersen, ja, det var kanskje det motsatte da, her. Vet ikke hvordan det hadde lyst til å ha rørt det til, vet du. Det er her. En klover er for eksempel pjeksen. Hvor de har for seg gjort. Helt utrolig. Sjøen de var brukt i fjose, så var det gjort et godt håndverk. Trygt eller fint håndverk. Det har gjort det smjøen. Det var voldsomt ikke flinke håndverkene. Ja, det er da for oss, det skal jeg si. Ja, her nede på så er det noen mer moderne saker. Dette er et litt motorsåmaskine. Da var det slæplivet. Men inne på gamle redskapet da, så er det der egentlig gommet? Det er svans. De har både grovtinna og fintinna svans. De har... Det løp være to stykker. Jeg var med om far oppe i marken en gang. Jeg var med en guttunge. Da skulle jeg felle noe grønn. Og det var en store sager han tykte. Da brukte jeg svans. Og på en halv dag, eller mest en dag, må man si, da greide vi å felle ned 5 trær. Og så kvistet den på en dag. Da sreste ned, og da sa han, faren, den en dag har vært flinke. En dag skjønte vi med skogsmaskinen, og bare kneppet det ned som gras og puss hadde gjort. Men det er artig å se på utbyggingen som var der. Jeg var med en eldre kar, sitt mamma så gå klemper, syver nye seter. Da var jeg mamma så gå med svans. Fin og klemper var fin arbeid med. Ja, ja. Da kan jeg nesten gå via til en annen avdeling, kanskje.